Valgene vi tar og tingene vi gjør, øyeblikk, både store og små, former oss til skjebnens krefter. Forces of destiny. Padawans vei. Ahsoka, hvor er du? Jeg er på vei, mester. Nettopp ferdig med patrullering. Men kom tilbake hit og skynd deg. Mester Yoda, Ahsoka kommer snart. Jeg vet at seremonien er veldig viktig for henne. Fortjener denne æren, din padawan gjør, unge Skywalker. Redd. Hun kommer. Vet det. Jeg gjør. Takk for at du reddet oss. Går det bra med dere? Seremonien. Jeg tror på henne. Du må. Jeg har det. Beklager at jeg er sen. Ahsoka, hva skjedde? La oss bare si at det kom noe i veien. Ydmyk og djerv du er. Et tegn på modenhet, det er. Stor fremgang du har vist, Ahsoka Tano. På vei til å bli en Jedi-ridder du er. Tusen takk, Mester Yoda. Jeg er stolt av deg, Peep.